Vi skal nå lære å tegne rette linjer inn i et koordinatsystem. En måte å gjøre det på, det er ved å lage en tabell. La oss tegne linja y er lik 2x pluss 2. Når vi skal lage en tabell, så velger vi noen tall for x, og så regner vi ut y-verdien. Så hvilke tall for x skal vi velge? Vi kan faktisk velge hva som helst, men hvis vi er lure, så velger vi noen enkle tall. Jeg starter med å velge x lik 0. Hva blir y da? Jo, da blir y lik 2. Ganger med, og i stedet for x, så skriver jeg 0, fordi at jeg har valgt x lik 0, pluss 2. 2 ganger 0 pluss 2, det er lik 2. Og da kan vi skrive det inn i tabellen. Jeg valgte at x var lik 0. Da fikk jeg at y var lik 2. Og i et koordinatsystem så er det punktet 0, 2. Jeg velger så et nytt tall for x. X er lik 1 velger jeg da. Og så regner jeg ut. Y er lik 2 ganger, og i stedet for x så skriver jeg 1, fordi nå valgte jeg at x skulle være 1. Pluss 2. 2 ganger 1 pluss 2, det er lik 4. Og da kan jeg skrive inn i tabellen, nå valgte jeg at x var lik 1, og så regner jeg ut at y var lik 4, og da får jeg punktet 1, 4. Egentlig så trenger vi bare 2 punkt for å tegne opp en rette linje, men bare for å være sikker at vi har regnet korrekt, så velger jeg bare ett punkt til, og da velger jeg x lik 2. Y er lik 2, og i stedet for x så skriver jeg ganger 2 pluss 2. Og da får jeg 2 ganger 2 pluss 2, som er 6. Jeg valgte at x var lik 2, og så regnet jeg ut y som ble 6, og det er punktet 2, 6. Jeg vet at dette er ligningen for en rette linje, og det betyr at de 3 punktene her må ligge på en rette linje. Hvis de ikke gjør det, så betyr det rett og slett bare at da har jeg rent feil her borte. La meg sette opp koordinatsystemet. Vi må sette navn på aksene. Dette kaller vi for x-aksen, og så kaller vi dette for y-aksen. Og så må jeg jo sette opp tall. Nå velger jeg å kalle dette for 1, 2, 3, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Og så er det y-aksen. Nå ser vi her at vi har 2, 4, 6. Tallene blir litt høye, så da gjør jeg litt annerledes på y-aksen. Da velger jeg at dette er 2, 4, 6. Og da blir det her minus 2, minus 4, minus 6. Nå skal jeg tegne inn punktene. 0, 2. Her er x lik 0, og y lik 2. Da havner vi her. X er lik 1, y er lik 4. Det blir her. X lik 2, y lik 6. Det blir her oppe. Vi ser at disse 3 punktene ligger på en rette linje, og da kan vi også tegne opp den rette linja. Sånn. Da har vi tegnet opp denne rette linja her ved hjelp av en tabell.